Takk skal du ha, Robert. Hyggelig å se dere delta på webinaret vårt i dag. Temaet i dag er altså skifte fra lusrør til ledd i dine lusrørmaturer. Det har det siste året vært en enorm utvikling på belysning i forhold til ledd. Og i Gramop så har vi etter hvert fått veldig mange forskjellige typer lysarmaturer med LED som lyskilde. Faktisk de aller fleste armaturtyper som vi har hatt i det siste, har vi nå fått alternativet til med LED. Vi kan si vi har to prinsipper i forhold til dette. Vi kan tenke oss at vi har såkalte kit, altså det sentralskinnet som vi kan bruke å sette inn i eksisterende armaturer, skifte ut innmaten i eksisterende armaturer på en veldig enkel måte. Det er sånn som vi har for eksempel Miel, som er en armatur som dere forhåpentligvis kjenner til, og Miel. Og også for den typen tilsvarende armaturer som kommer da fra Aqua Signal, 1044 og 1444. Vi skal se litt nærmere på disse typene, hvordan vi gjør dette her prinsipielt etterpå. Og så har vi også da i tillegg selvfølgelig komplette produkter som vi også kan bruke til å erstatte eksisterende armaturer på en enkel måte. Disse armaturene er selvfølgelig produsert slik at de, når det gjelder for eksempel for Dovner, at den passer inn i de hullmåler som tatt for de eksisterende armaturene, og også at selve den elektriske tilkoblingen er enkel å ordne. For eksempel for hva som er inne, så kan jeg jo si at det er jo den kanskje en av de aller største runderne i Gramos gjennom tidene. Den er faktisk det er en donor som er levert faktisk til så godt som alle båter over en viss størrelse, rundt 20 meter i Norge siden 1997, da vi begynte å produsere den. Så vi har levert sikkert et syvsifret antall av den typen armatur. Så der er et enormt utskiftningspotensial til det nye alternativet da, som vi kaller for DL60. Den har et utspringsmål på 155 millimeter, som er akkurat det samme. DL60 har det 155 millimeter, som er det samme som Casa Marina. Den elektriske tilkoblingen for Casa Marina er jo da med Ensto connector, chassiskontakter, og derfor så har jo da den nye DL60-motoren også med disse samme typer plugg, slik at man på en veldig enkel måte kan skifte ut Casa Marina til DL60. På samme måte så har vi varianter i den DL60-stien som er litt mindre, som kan erstatte DL90 og DL100, som har litt mindre måler. Så har vi videre FL60. Det er jo det nye flomlyset, det nye LED-flomlyset, som vi leverer i moduler fra 1 til 4. Der en tommodul for eksempel vil kunne erstatte en 250 watts natrium høytrykk, og en 4-modul vil kunne erstatte en 400 watts natrium høytrykk. Eller en tommodul vil også kunne erstatte en 500 watts halogen, eller en 4-modul vil kunne erstatte en 1000 watts halogen.
Så har vi L60, det er jo den universale armaturen vår. Den vil jo kanskje i enda større grad være aktuell på nybygg, men det er en armatur som vil kunne erstatte de aller fleste av vanntette armaturer. Det er faktisk en veldig interessant armatur i og med at du med én armatur, altså ett valg, ett materialvalg, sjøvannsbestandig aluminium, vil kunne erstatte alle tekniske armaturer, jeg tenker da multiserien, hvor det er ute på dekk, i maskinrom, i storage, fryserom og så videre, med en eneste armatur. Her slipper du å tenke på frekvenser, den dekker både 50 og 60 Hz, og den, du slipper å tenke på IP-grad i maskinrom 54, på dekk 66-67, den er dekket alt sammen. Så har vi 1961 LED, det er jo da en variant av Gallium-armaturen 1961. Den har tilsvarende mål som i originalen, eller opphavet, hva vi har lagt inn LED i mat i den. Så har vi også DLT LED. Der er det jo levert en god del, spesielt tidligere år, da, DLT for paneltak, dempet danakustikk blant annet, og i veldig stor grad program 18 watt, da har vi også den mulighet til å erstatte den med DLT med LED. Og så har vi da FX60 som da er flomlyset for zone 1. Det gjelder det samme med modulene der som for den FX60 som var der for safe area. Det er klart at når vi produserer disse her og planlegger disse her armaturene, så gjør vi jo det utifra å komme frem med armaturer som er så like som mulig eller bedre, de som vi skal erstatte i lysopplevelse, og også for så vidt i lysytelse. Når det gjelder fargjengivelsesindeksen, altså det vi kaller for RA, så er alle våre LED-armaturer på en RA på over 80. Og det er en god fargjengivelsesindeks. Det er tilsvarende det som er på fullfarget lyser, det ligger rett over 80. Når det gjelder fargetemperaturer, så bruker vi 4000 Kelvin på den tekniske, altså TL60 og MIR LED-kittarmaturene. Og i interiøret så bruker vi 3000 Kelvin på dongleter. Og det er akkurat det samme som er i dag på det lysrøret som går, som vi har levert gjennom de siste årene. Så poenget er at opplevelsen skal bli den samme eller litt bedre. Så stiller vi spørsmål, hvorfor skal du da skifte til LED? Og det er jo for så vidt flere grunner til det. Hovedårsaken er jo at vi vil redusere driftskostnadene. Og der har vi jo, under det så har vi jo redusert energikostnader i form av bespart fuel, og vi har redusert vedlikeholdskostnader fordi at vi har så utrolig lang levetid på disse produktene. Når det gjelder redusert energikostnader, så kan jeg jo nevne at en 218 watts MIR-armatur, den vil trekke 48 watt. En MIR-armatur med et LED-kit inne vil trekke 21 watt. Hvis man erstatter den med
den tilsvarende, eller den ekvivalente, kan du si, lumenpakken. For vi har to typer lumenpakker på disse her. Vi har 2000 lumen, og vi har 2500 lumen hvis man vil ha noe mer lys da. Så har vi jo i forhold til reduserte vedlikeholdskostnader, så har jo alle våre LED-produkter lang levetid. Over 50 000 timer, noen produkter over 100 000 timer. Og det er jo alltid slik at vi må se levetid i sammenheng med omgivelsestemperatur. Og den levetiden, den gir vi ut i forhold til den høyeste temperaturen som armaturen er godkjent i, og det er 45 grader. Det er noen få produkter som faktisk er godkjent i høyere temperaturområde, men vi utgir levetid i forhold til 45 grader, altså TA 45. Og det, grunnen til at det er veldig viktig, det er jo fordi omgivelsestemperaturen, eller temperaturen i hele tatt, er den største påvirkningsfaktoren for lys tilbakegang på LED. Vi sier jo at for hver 10 grad øker temperaturen, omgivelsestemperaturen, så reduserer du levetiden med 10 000 timer. Og omvendt, hvis temperaturen reduseres for eksempel fra 45 til 35 grader, eller kanskje til 25 grader, da vil du øke levetiden med kanskje bortimot 20 000 timer. Så når vi har en armatur som har 50 000 timer, for eksempel en Dawnlight DL60 som har 50 000 timer ved 45 grader, så kan du oppi et tak, en skipskonstruksjon, forvente kanskje 25 grader, og da kan vi kanskje forvente 70 000 timers levetid. Jeg kan jo nevne at den nye universalarmaturen TL60 som så vidt var inne på, den har levetid på over 100 000 timer ved 45 grader. Og så er spørsmålet, jeg må komme litt inn på dette med levetid også, hva er levetid, hvor mye lys har du igjen når levetiden er nådd? Og vi opererer der med L70 og B10 da, som faktorer, det vil si at når levetiden på for eksempel 100 000 timer er nådd, da har vi igjen 70% av lysytelsen, og det gjelder for 10% av diodene eller armaturene. Resten er over 70%. Så går vi videre, så har vi selve operasjonen med å skifte disse her kitta. Den er jo veldig enkel. Skal komme litt inn på den derpå. Vi gir 5 års garanti på alle våre LED-produkter. Og så skal vi se litt på NOx-fondfinansiering etterpå. Jeg kan si noe om, man får ord også om frysomsammaturen vår da. Altså, frysom er jo kanskje det mest perfekte stedet å bruke LED i forhold til energisparing. Og når vi sender ut mil-armaturer, som frysomsammaturen heter, så er det med 2 ganger 18 watt termorør. Og vi vet jo at LED LED lyser like godt i minus 30 som i pluss 30 grader. Det betyr at du kan faktisk få like mye lys med en femtedel av
amatørene. Det er lett å planlegge når du skal planlegge et nytt prosjekt. Det er kanskje litt vanskeligere når du har et eksisterende prosjekt, men i teorien så kan du jo kanskje tenke deg at man i hvert fall teoretisk sett kan erstatte hver femte amatør med ledd, altså med et nytt kit-ledd da, og rett og slett koble vekk de andre. Da vil du faktisk få like mye lys hvis du opererer den i 30 grader minus. Og den andre fordelen her er jo at det ledd, nye kit-ledd, trekker jo faktisk bare halvparten så mye strøm og effekt som termorører. Og dermed får du altså en tiendedel av energiforbruket, som du da slipper å ta ut av frysrommet. Det var en liten kommentar til min. Så har vi jo laget det regnestykket for å vise innsparingstida. Det er jo veldig interessant å se hvor lang tid man trenger for å spare inn ekstrakosten for å gå over til LED. Og her har vi har en kalkulator som dere ser her, som ligger på hjemmesiden vår. Her kan man legge inn den aktuelle tallene som man ønsker å sammenligne da, i et prosjekt. Her har vi tatt for oss et konkret prosjekt, det er ferge. Den har 188 MIR 236, og det ønsker vi å bytte da til MIR LED-kit med 5000 lumen, som vil gi tilsvarende eller litt mer lys. Og hvis vi går inn og ser på her da, på selve regnestykket, så ser vi at det er antallet amatører her med konvensjonen, liksom vi har altså i dag, og så har vi samme med LED. Vi har lagt inn en pris for LED-produkter der, det er 1950. Vi har lagt inn installasjonskostnader, den kan selvfølgelig variere veldig, avhengig av hvordan amaturen er tilgjengelig. Og da har vi en total investeringskostnad her. Her nede har vi en energiforbruke, en 2x36 watt amatør vil rekke 96 watt, mens en 5000 lumen MIR kit vil rekke 52. Energiprisen kan vi jo legge inn det som er mest aktuelt i hvert tilfelle, og vi har lagt inn 3 kroner for det. Det viser seg ofte at snitt er det vi får tilbakemelding fra rederiet om da. Hvis dette her anlegget står og drifter året rundt, så er det 8760 timer. Da tar vi hensyn også til levetid på lysere der og levetid på LED der. Så kommer vi ut nederst nede med en total spart kost på 217.384, eller da en payback-trend på 1,8 år. Hvis vi tar sammenlagt på det, så får vi altså samme eller bedre lys. Vi har hatt et redusert energiforbruk med 46%. Da ser vi vedlikehold, slipper å skifte lysere, og sum i besparelse i oljedriftskostnader blir på 217.000 i dette tilfellet tilbakebetalingstid på under 2 år. Og som sagt så ligger denne kalkulatoren her på vår nettside. Når det gjelder å bytte ut dette her MIR kit-led, så er det veldig enkelt. Da tar du først og løsner diffuser-klipset og tar ut diffuseren. Løsner også da klipset som holder G-treiet.
og disconnecte de elektriske koblingene. Og så legger man, så monterer man da den elektriske koblingen i det nye kittet da, og på omvendt måte setter inn disse klipsene for å feste det, og setter i skjermen, ja. Veldig fort og enkelt. Og det tar omtrent samme tid å skifte dette som å skifte et lyse. Som jeg nevnte i sted, så har vi garanti på produkter våre i 5 år. Det gjelder alle LED-produkt. Og det er for at vi er trygge på at den vil vare mye lenger. Så skal vi se litt på dette med NOx. Og da får vi hørt om NOx-fondet. Det er jo da, det er da et fond som gir økonomisk støtte til utskiftning av utstyr til mer energiøkonomiserende løsninger da, og det gjelder de skip som seiler i norske farvann. Det gjelder ikke til nye skip, kun eksisterende skip. Og NOx-fondet kan gi støtte på inntil 80% av investeringene. Lamox er godkjent av NOx-fondet som leverandør av NOx-reduserende teknologi, og vi ligger på NOx-fondets leverandøroversikt. Der er vi spesialisert som LED med belysningsløsninger. Og hvis du ønsker nærmere informasjon om hvordan du kan søke, så kan du ta kontakt med oss. Så vi ser på et eksempel. Et konkret eksempel har vi en 50-bilers pendelferge. Der har vi allerede levert disse armaturene som vi ser her. Hvis vi skal skifte dem ut til LED-løsninger, så blir det å skifte dem ut til disse typerne her. Vi har rubrikker her som viser antallet vi har levert. Så har vi en kolonne her som viser da en budsjettpris for investeringer, inkludert også utskiftning. Det er selvfølgelig veldig variabelt, men vi må jo sette inn noen tall her for å få en pekepinn. Effektforbruket på den løsningen som går på båten i dag, så har vi effektforbruket på alternativ med LED, og så har vi da bespart effekt, total bespart effekt i forhold til antallet. Og så har vi spart energiforbruk i kilowattimer. Så har NOx-fondet en faktor da, på 0,2 kilo per kilowattimer. Og hvis vi ser opp det, så får vi det der tallet. Så har vi igjen en faktor på 50 gram NOx per kilogram fuel. Og da kommer vi ut med et beløp som de da kan gi støtte med da. Her ser vi hvor stor prosent det vil være av den investeringen. Oppsummert investert beløp, inkludert kostnader for å skifte til LED-løsninger, er 800 000, røftlig. Det er sånn. NOx-fondet refunderer 228 000. Og besparte energikostnader i første driftsår. Det beløpet der, og vi har regnet 3 kroner per kilowattime her som et snitt. Det vil si 342 000 kroner. Det vil si en kostreduksjon etter det første året på 570 000 kroner. Eller 75% av investert beløp tilbakebetalt første driftsår. Og så er det jo flere som allerede har begynt å skifte ut da, til disse nye LED-produkter. Havfiske er et eksempel som vi har
da en omtale om på hjemmeside, så du kan gå inn og se den omtalen der. Så litt om de erfaringene som Havfisk har fått. Det er jo i en prosess da, men jeg har jo alle byttet inn også en god del. Vi har, hvis du går inn på nettsiden vår, så har vi på fremsiden nederst nede der, på menyen, en titel som heter Upgrade to LED Lighting. Hvis dere går inn på den, så finner dere en god del informasjon om dette her da. Da er det bare oppsummeringer som står igjen. Reduserte driftskostnader er jo det viktigste her, ved siden av vedlikeholdskostnader. Reduserte vedlikeholdskostnader. Og enkelte skifte, femårsgaranti og NOx-fondfinansiering. Da var det jeg hadde på hjertet i dag. Takk for oppmerksomheten. Ja, det var bra. Takk skal du, ha, Odd. Informativt og bra. Jeg tenkte vi har fått på et tre spørsmål underveis her nå, som vi har forstått svart på, men jeg tenkte vi kunne bare repetere dem. Først av alt da, så nå har vi tatt opp dette her webinaret her, sånn at alle som har vært med vil få en mail i morgen med en link til en sånn stream, sånn at du kan enten sende videre til en kollega, eller du kan se det på nytt. Vi kjører forresten også en ny runde i morgen til klokka 9 da, for den som har lyst til å se på det på den måten. Det var noen som sendte et spørsmål her, Odd, i forhold til, altså, vi markedsfører jo MIR LED Kit, som er vår løsning med LED da. Men så en som lurte på er dette med LED lysrør. Hvorfor kan man ikke heller bare bytte da fra et T8-rør til et LED lysrør? Ja, vi får jo av og til spørsmål om akkurat det der da, og det er ikke bare sånn uten videre å gjøre da, man kan jo sikkert få til å fungere for så vidt en stund i alle fall, men det som vi ser det er jo at man putter en armatur inn i en armatur og blander sammen to lysarmaturer egentlig. Det betyr at man ikke lenger har et produkt som er godkjent. Man har ingen garantier lenger. Og blant annet så har DSB sendt ut advarsler eller mot disse her såkalte LED-lysrør. Det samme har for så vidt også Nemco og Elsikkerhetsstyrelsen i Sverige gjort, og også Lyskultur. Så det må man være litt forsiktig med. Og ellers så vet man jo heller ingenting om levetid da. Det er jo at mange produsenter av LED lover både en og andre i antall tusen timer om i forhold til levetid, men så lenge at LED-produktet ikke er testet i en spesifikk armatur, så er det umulig å vite noe om levetid. Ja, det som jeg svarte var jo det at inni en armatur, da, hvis det er en omgivelsestemperatur for eksempel på 25 grader, da, eller 45 grader i et maskinrom, så er det jo faktisk inni armaturen i hvert fall 20 grader varmere, sånn at et LED-rør, omgivelsestemperaturen til det røret, vil jo være da i hvert fall 20 grader høyere enn det som er rundt armaturen, så da kan man fort komme opp i en temperatur som er høyere enn det som røret er godkjent for også. Så dette med vibrasjon, nevnte oss i da, som kan være et... Vibrasjon er jo veldig viktig, fordi disse røyene er jo mye tyngre gjerne enn et vanlig lysrør som disse lysrørholderne er lagt for å bære da. Så vibrasjoner og tyngre lyskilde, det er jo en dårlig kombinasjon. Ja, greit. Neste spørsmål som vi hadde her var dette med hurtigkoblingene på MIR, og om det har vært forandringer der, eller er det sånn at kommer kittet nå med hurtigkobling som alltid vil passe på MIR? Ja, når det gjelder MIR så vil det det, men når det gjelder
for eksempel Casa Marina, så må man være oppmerksom på om det er Ensto eller Vago. I 95% av alle leveransene så har vi levert Ensto, men likevel så må man sjekke det, for det er faktisk også slik at for en del år tilbake så var det en annen Ensto-plugg også, så det er veldig viktig å se hvilken plugg som står der. Men på MIR og 1044 så er det, vil vi levere med hurtigkobling som passer i denne det skal maturen. Det Yes. Nei, det var for så vidt de viktigste tingene som kom opp. Og ikke har fått noen flere spørsmål nå på tampen heller, så jeg har ikke noe annet å si enn tusen takk for et interessant webinarråd. Og til dere alle sammen som har hørt på, som sagt, dere vil få en e-post med en link i morgen til webinaret, så dere kan se igjen hvis dere har interesse av det. Så kommer det opp et litt sånt evalueringsskjema nå på halen her, som dere gjerne også kan fylle ut, så at vi kan bli enda bedre til det vi driver med. Så takk for oppmerksomheten alle sammen, og takk til deg, Odd. Ha en riktig fin dag. Ha det.